Og nå, gi en stor applaus til vinneren av Maskorama, Snømonstre! Ja, her står han. Det er vinneren av Maskorama 2021. Men hvem er det? Detektiver, minn oss på hva dere gjetter på Snømonstret. Skal det bli to riktige denne gangen? Didrik Solli Tangen! Ja. Er du Marion? Vegard Ylvisåker. Og Nikolai? Espen Grotheim. Og vi får jo da straks svaret på om noen av detektivene har rett. Blant dere der hjemme så har det fordelt seg sånn som det her. 8% tror det er Vegard Ylvisåker. 14% tror det er Emil Solli Tangen. Og 38% tror det er Didrik Solli Tangen. Ja, og om noen har rett, det får vi vite nå. Når vi sier... Snømonstre, snu deg rundt og ta av deg maska! Tusen hjertelig takk. Tusen hjertelig takk. Det er riktig en luring. Ja, jeg har vært litt lur, altså. Ja, du har det. Jeg har vært litt lur, men jeg måtte vært lur også. Ja. For det har vært vanskelig. Det har vært drit... For det første så har det vært helt sykt å synge inn i det kostymet her. Ja. For det første så er det så varmt. Jeg vet ikke om dere ser at jeg er svett, men... altså, det er sikkert 50 grader inne i kostymet. Og så er det liksom bare at det er trangt. Og så skal du prøve å liksom kanskje... Ja, gjøre deg litt til, så ikke det skal bli så lett å kjenne deg igjen. Det har vært helt sykt, men fy søren så gøy! Ja. Men det er gøy at du sier du har hatt det trangt, for du har jo hatt det største kostymet. Ja, vent! Emil! Emil, nå kan du komme ut! Du kan komme ut nå, Emil! Neida, han er ikke. Men du ser utrolig bra ut med så stor kropp og så lite hode. Ikke sant? Kledelig. Ja. Men du, Didrik, hvordan har det vært å være med på Maskorama? Altså, det har vært utrolig gøy, fordi det å leke, da, eller som på en måte det jeg følte har vært, er å leke en annen person, altså det å være noen andre, og det å lage en karakter som da heter Snømonstre, og få lov til å forme den karakteren til å være en litt sånn skøyeraktig type da, som tøyser litt med deg og som gjør de tingene som jeg kanskje har drømt om å gjøre selv, og som ikke har tort, hvis jeg skjønner hva jeg mener. Så det har vært veldig sånn befriende og fint å gjøre det. Og spesielt i dag så heter jeg bare sånn, åh, skal vi så deilig å gjøre den sendingen, for jeg gleder meg så til å gjøre I Want to Dance with Somebody. Ja. Ja, fy søren. Nei, det har vært så gøy. Så jeg bare, det har vært nydelig å være med. Ja, Jan Thomas, da ble det to i dag på deg. Da ble det to. Men du, jeg må si, jeg har jo prøvd det jeg har kunnet å ikke snakke porsgrunnsdialekt. Jeg har prøvd å snakke Østfold. Nei. Og være liksom preke litt i breiere. Og det er jo sånn jeg har prøvd på. Det gikk ikke. Men det har jo ikke du hørt, for du har borret grønlandsdialekta. Grønlandsdialekta di. Ja. Og den har vel skint igjennom da. Ja. Det kan ikke jeg noe for. Ja, men da var det altså Snømonstre som vant Maskorama, Marion. Hva vil du si til Snømonstre, eller til Didrik da? Du,
Marion, fy søren, takk for det. Altså, da koste jeg meg. Jeg ble så, jeg bare sånn, det var så gøy det. Bare sånn, å synge med Marion Ravn. Tenkte sånn, å, hun har jo, jeg har jo vokst opp med Marion. Det ikke det at du så gammel. Men du vet, jeg har følt med på deg på en måte. Og M2M og alt dette her. Så det var veldig moro. Så tusen takk for at du ble med på det. Altså. Nei, takk for at jeg fikk være med å synge med deg. Wow. Ok, dere. Altså, det var jo da 38% av dere der hjemme som klarte å løse mysteriet og fant ut at snømonstret var Didrik Solli Tangen. Og da det altså årets siste mesterdetektiv og vinner av Maskorama-boksen. Det Inger fra Bodø. Gratulerer! Ja. Didrik Solli Tangen tar fra førsteplassen. Det har vært alldeles nydelig å ha deg med, Didrik. Tusen takk for så mye, for alt du har gitt oss. Jo, takk. Takk for alt. Ikke si takk for alt. I morgen så gjester alle tre finalistene Maskorama-podcasten. Hvis du skanner QR-koden som på skjermen nå, så kommer du rett inn i appen NRK Radio og til Maskorama-podcasten. Maskorama over for i år. Men vi tilbake neste år med flere nye figurer, nye mysterier, nye hint og masse, masse galskap. Og for aller siste gang, vær så god, snømonstret, Didrik. Støysaplegg uten maske? Ja! To fade, still enough time to figure out how to chase my blues away. I found a little lip by the light of day that shows me how, and when the night falls, my loneliness calls. Oh, I wanna dance with somebody. I wanna feel the heat with somebody. My heart.